Faktorisering, side 27. Side 27 i kompendiet. Vi skal i dag gå videre, men før vi går videre så skal vi repetere de to faktoriseringsmetodene, de to viktigste og de to mest vanlige faktoriseringsmetodene som vi har lært om i det kurset her. Og er det noen som husker hva den første heter? Felles faktormetoden, ja. Felles faktor. Metoden, og den går ut på at hvis vi har a gange b pluss a gange c, så er det lik a gange b pluss c. Det er fordi at a er felles faktor, og når a er felles faktor, så kan vi sette felles faktor utenfor. Og selv om vi har to a der, og bare en stykk a på høyre siden, så vet vi hvorfor at det her likevel er riktig. Det er fordi at når vi bruker pilmetoden, starter på høyre siden, så bruker vi pilmetoden, da får vi tilbake det der. Det er den første og på en måte... Ja, kanskje den enkleste, jeg vet ikke, metoden. Og så var metode nummer to. Hvis ikke den første går, så kan vi prøve metode nummer to, og så kan vi greie å faktorisere uttrykket da, og den heter kvadratsetningmetoden. Da sier jeg her KV-setning, kvadratsetningmetoden. Og så skriver vi parentes side 18, tror jeg det var. Og hvis vi slår opp på side 18, og dette her, punkt 1 og 2, det kan dere skrive på side 27. Hvis dere ikke har allerede gjort det fra før, så kan dere skrive opp på side 27. Og på side 18 kan jeg slå opp for dere. Der har vi kvadratsetningene. Hva er det kvadratsetningmetoden går ut på? I korte trekk. Om du har et uttrykk, for eksempel, hva er det kvadratsetningsmetoden går ut på i forbindelse med faktorisering? Så høyre siden her er faktorisert form. Dette er ikke faktorisert form. Det er kun den siden som er faktorisert form. Men det er likhet her, som betyr at høyre side fortsatt lik venstre side, det er samme tingen. Men det er to forskjellige måter å skrive en og samme ting på. Så da spør jeg dere, hva går kvadratsetningsmetoden ut på? Og vi kan for eksempel forklare det ved et sånt eksempel. Kvadratsetningsmetoden er noen som har lyst til å prøve seg. Bare si prinsipp da. Trenger ikke ta det eksempelet der, det kan jeg gjøre på tavla. Men hva går kvadratsetningsmetoden ut på i prinsipp? Lage en ny fellesnevner, ble det sagt. Nei, det har vi ikke vel sagt, for det med å lage fellesnevner er i forbindelse med brøkregning. Så det er noe annet. Kryssledd, det kan vi si da at kryssledd, det inngår i kvadratsetningene i første og andre, og kryssledd i konjugatsetningene er
borte her. Det riktig. Men kryssled ikke forklaringen på hva kvadratsetningsmetoden for noe. Men det riktig som du sier, at kryssledet, det helt riktig, det inngår i kvadratsetningen, det helt riktig. Men hvis vi skal forklare hva kvadratsetningsmetoden går ut på i kortet trekk, så kan det være... Å bruke kvadratsetningen til å faktorisere, det riktig. Altså, vi kjenner igjen det her som ei eller anna, en av de tre kvadratsetningene. Det litt gjenkjenningsprinsippet. Og så skriver vi det om. Fordi at kvadratsetningen, det her, hvis dere alle slår opp på side 18, så skriver jeg at, kan du faktisk alle gjøre det, slå opp på side 18. Da vil jeg at dere på den konjugatsetningen der, så skriver dere dette her, det jeg skriver med rødt nå, for dette på faktform, jeg må skrive litt for kortet her, faktorisert form, så venstre sida av konjugatsetningen faktorisert form. Faktum at alle tre venstresidene faktorisert form. Så dere kan sette en runding rundt alle disse tre her. Altså hvis dere tar den her da, den her, og så forlenger dere den helt opp sånn, og tar alle disse tre på venstresiden. Så alle tre på venstresiden der på faktform, altså faktorisert form. Høyresiden det ikke. Ok, noen felles faktorer her da, så vi kan sette utenfor. Altså vi prøver først da med den første metoden, for det kan hende at vi kan bruke den, eller en kombinasjon av dem. Noen som en felles faktor, her har vi en x, har vi en x her? Nei. Her har vi en 4-er. Det en 4-er eller en 2-er eller noe sånt innebygd her? Nei, i hvert fall ikke som går opp. Ok, så det betyr at denne her rendyrka toårmetode, og vi kan ikke bruke den her. Derfor ikke på en naturlig måte. Denne her, hvilken av disse tre setningene, konjugatsetningene, eller kvadratsetningene, det denne ligner mest på? Konjugatsetningen. Og grunnen til det at det er nesten på form A i andre, B i andre. For at hvis vi skriver om det her som 2x i andre minus 9y i andre, dere ikke enige at dette riktig? Ok. Jeg gir heller ikke igjen med meg selv. Det var bra at noen sier nei. Sånn da. Bra. Da ser vi at det her, for hvis vi går baklengs nå, så bruker vi den der potensregelen som vi har lært om før, nemlig at hvis vi har A ganger B opphøyd i Nils, så det A i Nils ganger Bjørnar i Nils. Det var en potensregel vi lærte om veldig tidlig. Men det betyr jo at hvis vi gjør det, så blir det her 2 i andre, som lik 4. Og x i andre, som x i andre. Minus 3 i andre, som 9. Og y i andre, som y i andre.
Ok, så kaller jeg han karen der inni parentesen for Arne, og han karen inni denne parentesen for Bjørnar. Ok, enig? Da ser vi at A i andre minus B i andre, det er faktisk det samme som dette. For det her er jo bare 2x i andre, 3y i andre, med parentes rundt. Og så kommer det store steget der vi faktisk eksplisitt bruker konjugatsetning. Og da bruker vi denne, og står der, som sier at a i andre, b i andre, det er lik miksen av disse greia, og venstre sida er faktorisert for. Så den overgangen derifra til dit, får vi fra den læresetningen der. Og da er vi nesten i mål, for da bare det siste vi trenger å gjøre da, er å bytte ut A og B. For A og B i dette tilfellet var 2x og 3y. To strek foran og to strek bak. Det starter her. Mellomregning, mellomregning, mellomregning. Sluttsvar, to strekk. Foran og bak. Og da ser vi her at her var noen som spurte om oppgave 103F, og det er den der. Og la oss se på den der, og ta den opp på... Og den der la ut på Facebook-gruppa, fordi at det var noen som lurte på den oppgave der. Og det er kanskje for lite til at dere ser, så dere kan gå inn direkte på Facebook-gruppa og se. Men det som er hovedpoenget her, at her skulle vi løse... Her skulle vi løse 2x i andre pluss 16xy pluss 32y i andre. Ok, men da må vi se da, på menyen vår hva slags metoder vi har. Det er disse. Så la oss prøve først med den første. Og har vi noen felles faktormetode som vi kan bruke her? Er det noen felles faktor her? Her har vi en x, her har vi en x. Så det er jo bra, men har vi en x her? Nei, så det gikk ikke. Men her har vi en 2-er, har vi en 2-er her? Ja, den ligger innebygd i 16, for det er 2 ganger 16 er 8. Nei, 2 ganger 8 er 16. Så her er det innebygget en 2-er, og 32 da? 16 ganger 2 er 32. Slik at det er faktisk en 16 her, en 2-er-faktor her som er felles, så da bruker vi denne metoden og ganger ut vår A som er 2 her nå, for da får vi 2 parentes. X i andre, og så er det 16 da, som blir 8, og så er det 32, som blir 16.
Ok, da har vi gjort ett steg. Kan vi gjøre noe mer? Kan vi i hvert fall bruke den metoden. Kan vi bruke denne metoden i neste steg? Hva slags setning er den her lignende på? Første kvadratsetning, ja. Det stemmer. La oss skrive den her litt om, så vi ser det. X i andre. 8, jeg har lyst til å skrive den, skal vi se, jeg har lyst til å skrive opp i første kvadratsetning. Så vi har det her. Og den er A i andre 2AB pluss B i andre er lik A pluss B i andre. Og hvordan siden av disse her er faktorisert form? Høyre eller venstre av den her? Høyre, ja. Så det er dette som er faktorisert form. Her er bare plussing mellom ledd, mens her er det ene gange det andre. Internt er det plussing, det er greit. Men det er parentesen gange den andre parentesen, og at det er internt pluss her gjør ingenting. Men her er det bare pluss. Ok, så må vi ha en toer da. Dette her, når du kvaderer dette, blir det 16 i andre? 4 i andre er 16. Y i andre er y i andre. Stemmer. Neste. Y og x, det er greit. 2 ganger 4 er 8. Og hvorfor gjorde jeg det? Jo, fordi jeg vil på død og liv ha 2AB-formen. Kryssledde. Hva er det du ser rundt du skrev med x-en foran 4-tallet? Ja, det var egentlig bare fordi at da får jeg det akkurat på den formen jeg vil. For da, du hadde ikke gjort det sånn oppe på den oppe der? Nei, det har jeg ikke gjort det på den oppe der, men det er et fett. Det er et bra spørsmål, og grunnen til det er at 7 ganger 3 er fortsatt ikke 3 ganger 7, så det betyr ingenting. Men det er rett det du sier. Men av den grunn så er begge deler rett. Men ok, hvis du nå lar A-en vår hva er vår A her? I dette tilfellet. Hva er vår A? X i andre. Alle enige? Der har vi x i andre, og der har vi a i andre. Hva er vår a? X i andre, eller x i første? Ja, x i første. Fordi at det er en toer her, og den samme toeren her, så er det bare a lik x. Greit, så har vi to der, den er grei. Og den x-en der, det er jo a. Og så har vi 4y. Og så har vi 4y der. Sånn. Hva er vår bjørnar? 4y, ja. Bra. Og da kan vi skrive den her på formen. 2 ganger a i andre pluss 2 ganger x som er a. 4y som er bjørnar. Pluss 4y som fortsatt er bjørnar i andre. Nå er det ikke ganske likt engang, det er helt likt. Og da sier kvadratsetningen, den første sådanne, at det her er dette. Så kan vi skrive her for vår egen del. Du er ikke nødt til å gjøre det her, men for din egen del så gjør det her de 10 første gangene. Første kvadratsetning. Så den overgangen derifra til dit, da henviser vi til kvadratsetningen.
Ok, og det siste som gjenstår er å bare sette inn for A og B, og det er 2 ganger A er X, og Bjørnar er 4Y. 2 strek bak, 2 strek foran. Nei da, men det er litt ryddig da, synes jeg da. For da vet jeg at her starter vi. Og der slutter vi. Du må ikke, men det som er lurt generelt er å skrive ryddig på tavla, eller skrive ryddig på arket. Og hvis det er ryddig der, så blir det også ryddig i hodet deres. Er det rotet på arket, så blir det ofte rotet i hodet. Spørsmål til faktorisering. Ok, vet ikke, så går vi videre, og da starter vi på side 51 i kompendiet. 51. Det er andregradsligninga. Og det er ABC-formelen som mange av dere har hørt før. Og det er eksplisitt formel for å finne nullpunkt til en andregradsligning. Og den bare smeller vi opp som en læresetning. Og du ser her, her er en læresetning. Slik at den kan vi bare bruke og henvise til. Vi trenger ikke å bevise henne eller utlede henne hver gang. Vi skal bruke henne, vi bare bruker henne. Men det jeg har lyst til, er det at dere skal vite om dere får spørsmålet, noen stopper dere på gata og spør hvordan utleder dere og beviser dere ABC-formelen. Da har jeg lyst til at dere skal vite at vi tar utgangspunkt i en av kvadratsetningene. Og hvis vi lurer enda mer på det, så kan vi bare trykke på en linken der. For vi ser at det er en sånn lyseblå ramme rundt der, og det er en hyperlink. Når vi gjør det, så blir vi kastet ut i Wikipedia, som er andregradsligning. Og der ser vi at andregradsligningen er på formen der, og vi skal finne nullpunkter til den. Og da ser vi ABC-formel, og så kan vi trykke på utledning, og der utleder vi i detalj hvordan vi gjør det. Og vi bare tenker oss litt om hva som en huskeregel. ABC-formel, det gjelder for kvadratiske ligninger. Altså oppe til andre. Og en kvadratisk ligning, det har jo noe med kvadrat, og som huskeregel så har jeg kvadratmeter, leilighetseksempel som vi hadde i går. Synes dere ikke da at det er sånn halvveis naturlig at det å utlede nullpunkter til en kvadratisk ligning, altså en andregradsligning, da bruker vi hvilken setning? Kvadratsetninga. Det er ikke så urimelig. Så vi bruker altså kvadratsetningene, en av dem, til å utlede ABC-formelen. Og når vi gjør det, så lander vi her nå. Og det er akkurat det ABC-formelen er. Så
Så det en ting som jeg litt usikker på. Om vi har... man har lyst til å ta et litt eksempel på det her. Det kanskje det enkleste. For det vi da ser at når vi har funnet så x1 og x2, så det en sammenheng mellom nullpunkter til andregradsligninger og faktorisering. Det her så teoretisk at la oss ta et eksempel, og la oss ta eksempelet på side 54. Så alle slår opp der på side 54. Og da skal vi se, hva sammenhengen mellom faktorisering og nullpunkter? Da skal jeg ha her 1, 9, andregradsligning. Side, det 48 da, men vi skal ta eksempelet på side 54. Og på 54 så har vi oppgitt funksjonen f av x lik x i andre, 6x pluss 5, og finn nullpunktene. Ok, skal finne nullpunktene. Hva vår a da i vårt tilfelle her? Er du sikker? Hva vår a i det tilfellet her? Her a-koeffisienten foran. For da vi ofte bruker å skrive en andregradsligning på følgende form. F av x lik a gange x i andre pluss b gange x pluss c. Det var det vi, som vi definerte i andregradsligning, der a, b og c koeffisientene. Og x variablene. Hva a i vårt tilfelle? 1, ja. Bjørnar? Minus 6. Og Klaus? 5. ABC-formelen gir da at x1 lik minus b pluss kvadratrota av b i andre minus 4ac, 2a, så setter vi inn og får b minus, og minus gir pluss, altså det minus minus 6. Pluss kvadratrota av minus 6 i andre, 4 ganger a, og a 1, 1 ganger c, 5, 2 ganger 1. Enig. Det eneste jeg har gjort her, det å identifisere hva A, B og C dette. Og så setter jeg det inn i ABC-formen og bruker kalkis til slutt. Og får 1 og 5. Hvis vi skal plotte den figuren her, hvordan går den? Bare sånn grovt sett.
Hvis vi har her y er like f av x, og så har vi x her, så har vi 1, 2, 3, 4, kanskje vi skal ha litt mer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvordan går denne her, tror dere? Først av alt, går den sånn? Eller går den sånn? Smiley face eller sad face? Smiley face, altså sånn. Hvorfor det? For det er positiv A, ja. Ok. Og hvor må den skjære x-aksen henne? 1, ja. Så da vet vi det, at her må den være i hvert fall. Og hvor skjærer den x-aksen henne ellers? I 5. Så da må den i prinsipp, og så setter ikke på aksa her. Oi, så, ja. Sånn. Etter den er sånn. Nå skal jeg komme med en påstand. Og etter jeg skrev en påstand, så skal vi prøve å gå fra påstand og bakover og se at det stemmer og se at det er rimelig. Påstand. F av x, nå bare skriver vi opp f av x igjen. Og f av x, det var like x i andre minus 6x pluss 5. Og så kommer påstanden at det her er like x minus x1 gange x minus x2. Og hva er x1? X1 er 1. Og x2, hva er det? 5. Er dette her riktig? Ja. Jo, men jeg tegnet bare en prinsippskisse nå. Og det eneste jeg ville påpeke her er at den skjer x-aksen der og der, og at det er en smiley face og ikke en sad face. Det har du helt rett i. Du ser at jeg har sneket munnen med å ikke skrive på koordinatene på y-aksen. Så dette her er bare en prinsippskisse. Men tilbake til businessen vår. Min påstand er at f av x, som i utgangspunktet er bare den tingen her, den kan skrives som x minus 1, x minus 5. Hvis det her er riktig, da må jo, hvis vi kaller det her da, for høyre side, og det her for venstre side, så da må vi vise at den der er lik denne. Da tar vi test. Gå baklengs. Da starter vi her nå med x minus 1, x minus 5. Hva blir det? Da bruker vi pilmetoden. Og det sier at den gangen den, og den gangen den. X gange x blir x i andre. X gange minus 5 blir minus 5x, og så tar vi den. Minus 1 gange x, det blir jo minus x, og så tar vi minus 1 gange minus 5, minus og minus til pluss, og 1 gange 5 er 5. Enig? Det eneste jeg har gjort er å ta pilmetoden.
Og vi ser det at vi har to ledd der og to ledd der, da vil vi totalt sett få fire ledd på den siden. Og det stemmer. Men siden vi har familiemedlemmer her, så kan vi slå sammen to av dem. Og hvem er det som er i familie her? 5 og x, ja. Slik at disse her, minus 5x minus x, hva er det? Pluss eller minus? Pluss eller minus? Minus, ja. Så det her blir x i andre da, den er jo ene barn. Minus 6x pluss 5. Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe her? Hva er det ABC-formelen kan hjelpe oss med? Ikke bare finn ABC-formelen nullpunkter til en andre grads ligning, men den vil også kunne hjelpe oss å gjøre hva? Kan dere gjerne skrive her øverst på side 51 hvis dere vil. Dette står ikke i kompendiet. ABC-formelen kan hjelpe oss å faktorisere en andre grads ligning. ABC-formelen kan hjelpe oss å faktorisere en andre grads ligning. Skriv det gjerne et sted øverst på side 51, mener jeg. Og husk at vi sa ABC-formelen gjelder bare for en andregradsligning, så det har bare med andregradsligning å gjøre. La oss repetere de to faktoriseringsmetodene som vi skrev opp på side 27. Det var felles faktormetoden, FF-metoden. Og så var det kvadratsetningsmetoden. Dette er faktisk en ny metode, atter en metode å finne faktorisere et uttrykk på. Men dette her ser vi gjelder ikke generelt. ABC-formelen gjelder bare for en andre grads ligning. Så da har jeg lyst til at dere skal være med og bestemme hvor skal vi ha det her som et eget tredje punkt? Eller skal vi ha det som et underpunkt? Eller hva synes dere er naturlig? Det vi faktisk kan si er at om vi har
nullpunkter. Så hvis vi generaliserer den her og sier at ok, ABC-formelen gir jo nullpunkter. Ikke sant? Det gir jo x'en der 1 og 5, der er det 0. Men dersom vi har nullpunktene, så kan vi faktorisere en ligning. Det gjelder generelt. Og spesielt så kan vi bruke ABC-formelen for å finne nullpunkter til en andregradsligning. Så det jeg foreslår, det er da at vi har et eget tredje punkt her. På side, kan alle slå opp igjen på side 27, og så legger vi til et tredje punkt, og så et underpunkt her, hvis vi kaller det 3a da, så er det spesialtilfelle for i andregradsligning. La oss gjøre det. Alle slå opp på side 27. Hvordan skal vi formulere dette der? Det står ikke i kompendiet, så vi må skrive inn i eksplisitt, og side 27 er plassen å gjøre det på. FF-metoden, kvadratsetningmetoden, og tredje, hvordan skal vi formulere det her? Dersom vi har, nei, vi kan skrive, ved å finne nullpunktene til en ligning, så kan vi umiddelbart faktorisere ligningen. Det er den generelle påstanden, og så blir dette her et spesialtilfelle, får det spesialtilfelle når vi har en andregradsligning. Ok, la oss skrive det. Dersom vi finner, nei, jeg kan skrive det enda kortere, finn nullpunktene, og så pil, da kan vi faktorisere. Finn 0 pkt pil, da kan vi faktorisere, eller kan faktorisere. Altså tredje metoden er finn nullpunktene til en ligning da, pil, implikasjonspil, kan faktorisere. Nei, det gjelder generelt. Så dette her, det gjelder helt generelt. Generelt. Og der, 3a, er det spesialpunktet. Så det, den påstanden her er helt generelt i hele verden, skal jeg si. Finn nullpunktene til en ligning, til en 17. grads ligning, kan faktorisere. Det gjelder generelt. Så tar vi et spesialtilfelle. Spesielt for en andregradsligning, så gjelder jo ABC. Og når vi har nullpunktene, her nå, så kan vi faktorisere ligningene. Hva foreslår dere at vi skriver her som formulering på 3a, spesialtilfelle? Spesialtilfelle. Spesialtilfelle. Hva foreslår dere? Hvordan skal vi formulere oss? Skal jeg bare skrive så enkelt som det her da? ABC-formel, pil, kan faktorisere andregradsligning. Tror vi gjør det så enkelt i. Altså, vi gjør sånn, akkurat som før da, men ABC-formel, pil, altså implikasjon, kan faktorisere andregradsligning.